Hei, folkens. Da står vi i bassenget til leilighetskomplekset Surface Charlie. Her er det helt nydelig. Her er det boblebad, svømmebasseng. Havet er 20 meter den veien. Samme gjelder med grillplassen. Bak meg, eller foran dere, eller hvordan det blir nå, har vi leilighetene. Det går over 6 etasjer, og du kan leie større eller mindre leiligheter. Vi har absolutt alt du trenger der inne, som er godt og romslig kjøkken, bad med vaskemaskin og oppvaskmaskin har du her, tørketrommel, absolutt alt du kan tenke deg at måtte være nødvendig. Du har også enkeltrom med dobbeltseng, og så har du et annet rom med 2 enkeltsenger. Så valget er opp til deg hvordan du har lyst til å gjøre denne turen. Snakk med Steve, han er tidligere rugbyspiller og kan også hjelpe deg med alt om informasjon til stedet og om rugby for den saks skyld. Snakkes!